Det var like før klokken 11 skjærtorsdag at nødetatene mottok melding om en brann på Gullagården I Lier. Da vi kom frem til stedet, var det et nedlagt industribygg som sto I full fyr. Først så det ut til at brannvesenet ville få kontroll på flammene ganske fort, men etter hvert blusset brannen ytterligere opp og overtente hele taket som senere kollapset. Det var mye røyk fra stedet, og folk som bodde på Engersand ble anmodet om å holde vinduer og dører lukket. Etter omlag 3 timer begynte brannvesenet omsider å få kontroll på brannen. Det ble I tillegg brakt på det rene at sprengstoff ble oppbevart I konteinere innenfor et avgjæret område rett utenfor bygningen. Eieren av sprengstoffet ble anmodet av politiet for å fjerne dette, selv om det ikke var noen umiddelbar eksplosjonsfare. Ifølge naboer til tomten bygningene tilholdssted for narkomane og oppdagelseslystne ungdommer. Det ble også påpekt at disse bygningene, som frakoblet strøm, ikke tar fyr av seg selv. Noen timer senere kunne politiet opplyse at en mann I 40-årene pågrepet og siktet for skadeverk. Politiet mener å ha skjellig grunn til å tro at mannen forårsaket brannen med vilje. Politiet fortsetter med taktisk og teknisk etterforskning, og krimteknikere vil saumfare tomta tidligst på fredag.